bakgrunnen for at dere stiftet denne foreningen? Vi så at det var veldig mye negativt og feil informasjon om islam som ble spredt gjennom enten det var medier eller sosiale medier, internett og så videre. Og vi synes det var viktig at noen her i Norge tok tak I det og jobbet med å oppklare misforståelser om islam og jobbet med brobyggende arbeid I forhold til mellom nordmenn og de som muslimer. Så det viktig. Og ofte så det slik at moskeene har jo, mange moskeer I Oslo har mange, mange flotte aktiviteter. Ofte så det begrenset til språk, da, så vi urdu, somalsk og egne språk. Så vi synes det var litt viktig å ha noe på et språk som alle skjønner. Engelsk, det et felles språk som både nordmenn kan og ikke nordmenn kan. Så jeg synes det greit å gjøre informasjon tilgjengelig på både norsk og på engelsk og generelt. Hvilke litt sånn Hvilke misforståelser tenker du at det viktig å rydde opp, sånn, hvis du kan ta noen hovedknagger? Altså det jo veldig mange sånne ting, sånn at mange tror at islam en kvinnefintlig religion, og at man undertrykker kvinner, og at muslimer ekstremister og terrorister og så videre. Mm. Det veldig mye sånn fremmedfrykt som da, når det utvikler seg, så går det over til å bli, så kan det gå over til å bli hat. Og det også noe av det som årsaken til at vi har den konferansen I dag, at vi så resultatet av haten som Breivik representerte. Og vi synes det viktig med forebyggende tiltak I forhold til det, at man forklarer hva islam og muslimer egentlig står for. At det ikke så negativt som mange tror det ikke så skummelt som mange tror det Så inviterer vi alle til å komme og stille åpne spørsmål og høre på. Sånn som Lars Gule har jo gått ut, og han skrev en sånn innlegg for et par år siden, hvor han kritiserte ganske sterkt av det at sånn som jeg så I salen også, at kvinner må sitte bak og menn foran, at det to forskjellige innganger. Kan du forklare litt, hva grunnen til det? Det som at det folk ser på det fra sitt perspektiv, men de setter seg ikke inn I situasjonen til de menneskene det faktisk gjelder. Ofte så vil du høre nyheter I mediene om at kjønnssegregering, kvinneundertrykkende, dårlig, negativt kvinnesyn. Til og med I dag så var det noen fra noe som heter LIM eller noe sånt. Jeg tror det var på Dagsrevyen I dag eller noe sånt. Der fikk meg, jeg trodde det skulle være noe sånt. Som hadde sagt, ja, det kjønnssegregering her og undertrykkende og så videre. Så hvis ikke de har innsikt I hvordan på en måte, verden for de som praktiserende muslimer, så vil de ha en vanskelighet for å forstå det. Hvis du skal forklare det. Jeg skal forklare det. muslimske kvinner hovedsakelig ønsker å sitte separat på sine fra menn på konferanser. I alle fall de som deltakere på våre seminarer. Hvis vi ikke hadde tilrettelagt muligheten for dem til å sitte separat, så hadde de heller ikke kommet. Vi får henvendelser fra dem hele tiden hvor de spør om vil det være mulighet for å sitte separat, vil det være det, hvordan vil det være adskilt, vil vi ha separate innganger og så videre. Og hvis vi ikke, velger å ikke tilrettelegge for dem fordi det noen fordomsfulle mennesker der ute som synes det galt ifølge deres verdensbilde av hva som riktig og hva som galt, så da velger vi heller å ta hensyn til kvinnene, fordi slik situasjonen for muslimske kvinner I dag at det veldig mange moskéer her, og de fleste har gode områder og for menn. Og det mange aktiviteter for menn, men det ikke ofte like godt tilrettelagt for kvinner I moskéene. Så kvinner har ikke den muligheten som menn har I forhold til deltakelse I moskéene. Det går mye på kultur og tradisjoner og sånt. Men det derfor vi ønsker å gi muslimske kvinner en mulighet til å delta på konferanser, delta på sosiale aktiviteter og så være en del av miljøet uten å bli måte, tvunget til å sitte med menn hvis de ikke ønsker det. For da vil de heller ikke komme. Så hvis man ser fra det perspektivet, så vil man være litt, så litt mer åpen, så vil man ha mer forståelse for det. Jeg kan ta et annet eksempel. Da. I Norge så ville man ment at det hadde vært litt rart om det hadde vært et felles toalett for menn og kvinner, for eksempel. Mange ville ha ment det, mange ville ha reagert at det hadde vært et felles toalett for menn og kvinner.
begge deler, begge skjønne benytter seg av det samme toalettet, altså. Mm. Og la oss anta at det hadde kommet en gruppe mennesker fra et annet land med en annen kultur, hvor de vant med at det felles toalett for menn og kvinner. Mm. Og de sier at her i Norge så undertrykker dere kvinner fordi kvinnene ikke bruker samme toalett som mennene. Mm. Da ville man i Norge bare tenkt, hva for noe? Altså, man ville fått sjokkert, tenkt, hva som galt med deg? Selvfølgelig undertrykker ikke vi kvinner for vi separate toaletter. Fordi vi tilrettelegger mulighet for at kvinner kan gå på do separat, bortsett, og uten å på en måte føle at det menn rundt dem. De ville ha sagt, det her helt på jorda. Akkurat samme gjelder her. Muslimske kvinner, praktiserende muslimske kvinner, ønsker å ha tilrettelagt. Det følge deres religiøse overbevisning om at man skal ha den avstanden, og hvis noen påtvinger dem at de må sitte sammen, eller ikke tillater muslimske ungdommer å tilrettelegge for arrangementer hvor de kan delta og sitte separat, så det det som undertrykkende. Ja. På samme måte som det har vært undertrykkende, så kreve at kvinner og menn måtte benytte seg av samme toalett, hvis de ikke ønsker det. Hva sier dere til liksom, de som kanskje kritikere mot for eksempel denne kritikken? Vi sier til dem at det bedre at dere kommer og så åpne om kritikken her. Så kan dere bli kjent med oss og så få innsikt i våre verdier og hvorfor vi har disse verdiene. Mm. Fordi hvis kritikken forblir kritikk som står ubesvart, eller hvor de ikke fører dialog, hvis man ikke fører dialog, så det isolering som alternativet, fremmedgjøring. Da vil det bli en gruppe her og en gruppe der. Da blir det de og vi. Da blir det liksom de og vi. Og når du får det de og vi, det da du får den fremmedfrykten. Og når fremmedfrykten nører opp om fremmedfrykten, og media skriver artikler om islamene driver med kjønnssegregering, ditten, datten og så videre, så begynner den fremmedfrykten også å utvikle seg til å bli hat. Man føler et hat overfor muslimer, og man tenker, hva som gærent med de folka der? Ikke sant? Hvorfor de sånn? Mm. Du har ikke vært på å snakke med dem, men du har bare hørt at sånn sånn. Så, og det hatet, det det som, hvis det går til det aller mest ekstreme, så vi resultatet av det 22. juli. Mm. Dere eller hvordan vil du karakterisere på en måte denne bevegelsen? Altså, jeg vet ikke hva du egentlig legger i ordet konservativ eller liberal. Fordi hvis du spør en person som kaller seg for liberal muslim, hva betyr ordet muslim? Hva betyr ordet muslim? Vet du det? Rettroende? Nei, det vet jeg ikke. Det betyr en som underkaster seg Guds vilje. Altså, at jeg underkaster meg Guds vilje liberalt. Hvis du underkaster deg Guds vilje, så underkaster deg Guds vilje. Du kan ikke liberalt underkaste deg Guds vilje. En muslim mener jo at islam sannheten. Ja. Ikke sant? Islam sannheten. Har du noe hørt av noen som sier at jeg liberal med sannheten? Nei. Enten så følger du sannheten, eller så følger du ikke sannheten. Men hvordan kan du være liberal med sannheten? Men jeg tenker sånn som for kristne da, ja, så vil man jo kanskje kategorisere seg selv enten som konservativ eller liberal. Ja, kristne får gjøre hva de vil. Ja, ikke sant? Jeg tenkte i forhold til om dere har, eller hva, det noe forskjell på denne bevegelsen fra andre? Nei, slik jeg ser på det, så vi alle muslimer egentlig. Mm. Og så alle praktiserer i forhold til den grad de ønsker å praktisere. Om du praktiserende muslim, eller om du ikke praktiserende muslim, men vil det være en forskjell på altså, hvordan den type islam som dere presenterer her i forhold til altså, ytterligere med sharia, de som vil ha en sharia-stat eller sharia-lovgivning? Kan du utdype spørsmålet? Jeg skjønte ikke helt hva du spørte. Det er et dårlig spørsmål, jeg hører det, men hvilken måte er det dere tolker og leser Koranen? Altså, hvis jeg hadde spurt deg, hvem var den beste muslimen som har satt sin fot på denne jord? Hva ville du svart? Til og med du vet det, ikke sant? Mm. Så det noe vi alle vet, så hvem sin forståelse av islam kan være den beste forståelsen av islam?
Det må være den som har kommet med budskapet. Ikke sant? Så vi prøver å følge hans forståelse. Vi mener det den riktige forståelsen. Det ikke noe mer enn det. Hva håper du at liksom, de som her, at de får ut av det? Vi håper at de som muslimer som her, får inspirasjon til å bli bedre mennesker. At de får at de på en måte styrker troen sin og samtidig lærer av det hvordan man praktisk skal implementere det I dagliglivet. Hvordan du skal oppføre deg som et godt menneske, hvordan du skal behandle kona di, hvordan du skal være mot andre og selv bli et bedre menneske. Og de som litt ut på kjøret, kan du si, litt mer kriminelle miljø, driver med dop og sånt. Sånne mennesker, sånne ungdommer da, ønsker vi egentlig at så kommer på konferansen, blir inspirert, og når de hører at disse tingene ikke tillatt I religionen, og blir inspirert og hører om hvor fantastisk religionen så håper vi at de forlater disse dårlige miljøene og blir til det bedre, som da samfunnsnyttig. Og for de som ikke muslimer, ønsker at de kommer og de hører om årets verdier, at de stiller spørsmål, de får svar på spørsmål, og rett og slett, de lærer å bli bedre kjent med muslimer egentlig.